Da skal vi gå videre til et litt sånn annerledes innslag i dette rommet hvor vi ellers har akademiske konferanser, for vi skal nå ha en samtale om grunnlovens klima- og miljøbestemmelse i et miljøfilosofisk perspektiv og vårt etiske ansvar for naturmiljø. Og den samtalen skal foregå her oppe mellom professor Arne Johan Vettelsen, som er professor i filosofi og også styremedlem i Concerned Scientists Norway, og Erland Kjøstrud, som er forfatter og har skrevet en rekke dypt borende romaner som har gitt ham en helt spesiell posisjon i norsk litteratur. Så da ber jeg disse to herrene sette seg her oppe. Og mens de gjør det, så kan jeg si sånn tidsmessig, i og med at vi etter denne samtalen går rett over til paneldebatt, hvor både Vettelsen og Kjøsterud skal være med, så tar vi ikke et opphold imellom det for spørsmål direkte til de. Så når de er ferdig og med sin samtale, som da skal være innen klokken 11.30, så kommer de andre foredragsholderne opp, og så går vi direkte over til paneldebatten. Vær så god. Ja. Skal vi se, den virker, ja. Den også er den lyd på. Er den grei? Fint. Mikrofonen virker, ja. Ja, vi skal, som det ble sagt av Beate, ha et litt annerledes innslag, og det kommer vi til å klare. Ja, Erland Kjøsterud skrev i den norske utgaven av Le Monde Diplomatique for et par uker siden et essay, Fortellingen om oss selv. Og der går han inn på fire etapper i en stor fortelling, kan vi si, om den vestlige kulturs forhold til naturen, syn på naturen, frem til der vi er i dag. Vi skal ikke gå gjennom de fire etappene som sådanne, men jeg ville bare begynne samtalen med å gi et riss av en hovedtendens. Hvis vi tenker på den vestlige kulturhistorien, skal ikke gå så fryktelig langt tilbake i tid, men vi har jo i filosofien Descartes, naturvitenskapen, Francis Bacons bidrag, Newton og så videre. Og fra 1600-1700-tallet og fremover så har vi sett det som mange filosofer da senere har kalt fremveksten av en instrumentell fornuft, som særlig uttrykker seg i et forsøk på bemektiggjørelse, kontroll over naturen, basert på en moralsk anskuelse der mennesket er den overordnede, den suverene art, som er et formål i seg selv, slik Kant sa, og har en rett, eller har gitt seg en rett, til å utnytte alle andre arter for sine hensikter og mål. Slik at alt levende i naturen for øvrig blir midler for de menneskelige, samfunnsmessige målene. Dette inngår jo i en stor fortelling med sånne overskrifter som fremskritt, opplysning, velstandsøkning. Og på mange måter så er jo dette fra starten av og gjennom disse etappene en optimistisk fortelling der det hele tiden vil bli bedre. Så langt man kan overskue fremover, så vil velstanden øke ytterligere for generasjonene som kommer etter nåtiden, spesielt målt i materiell velstand. Så har vi jo da en rekke vitenskaper som er med å legge forholdene til rette for denne velstandsøkningen, denne
stadig mer effektive bemektigelsen av naturen og alle naturressursene, og vi har teknologier som sørger for at dette skjer stadig mer effektivt og i større målestokk og raskere enn ved mer primitive teknologier. Så vet vi jo da en del om hvor vi står per i dag tidlig i det 21. århundre. Og et spørsmål er jo om denne utviklingslinjen og den tenkningen som har ledsaget den, slik jeg nå veldig grovt har skissert, kan fortsette. Eller om vi av pur nødvendighet, kunne man si, trenger å tenke og trenger å handle for at det skal bli et brudd. Hva tenker du om dette, Erland? Min tilnærming til denne problemstillingen, eller spørsmålet vi står i, er en bedre måte å si det på, er vår virkelighetsoppfatning eller virkelighetsforståelse slik vi har den i dag tilstrekkelig til å skape de endringene vi vet må til. Skal jeg bruke den litt tettere? Litt tettere, ja. Klima har allerede slått over. Det har skjedd. Det vet vi. Politikerne og de som bestemmer har ikke slått over. Det har det ikke skjedd noe. Det er altså en uoverensstemmelse mellom en faktisk realitet og oppfatningen i alle fall hos de som beslutter. Det kan tenkes at de deler av befolkningen har skjedd noe, at det ligger en latens der som ikke er tatt i bruk, eller som ikke er kommet i uttrykk enda. Vi skal utdype dette litt etter hvert, men jeg vil bare dra et lite eksempel. Da grunnloven vår ble skapt for 200 år siden, så var ikke det sagt at det skulle skje der og da. Det var på basis av ulike typer historiske momenter. Borgerkrigen i Amerika hadde skjedd, de hadde fått sin grunnlov. Bak der igjen så gikk det en brand gjennom Europa som het romantikken. Uten noen par stemmer, det ble alt annet Rousseau, som formulerte noe som lå latent blant menneskene på sen 1700-tall, tidlig 1800-tall, oppstod en frihetsbevegelse i Europa som fikk dyptgående politiske konsekvenser. Vi skal komme tilbake med dette senere, men spørsmålet er da, kan vi se for oss en latens i oss selv og i vår egen virkelighetsforståelse, som på en måte venter på en fortelling. Som fordi mennesker er slik, vi forsvarer alltid det vi gjør og der vi er. Bilkjøringen min, den jeg gjør den og så videre, forbruket mitt, vi forsvarer alltid det vi gjør. Vi må oppleve oss selv på en annen måte, for at det andre i oss skal frisettes, og vi begynner å tenke annerledes. Karl Marx og Engels skrev det kommunistiske manifestet i sin tid. Latensen lå der, de satte ord på det, og en bevegelse skjedde. Stopper deg forløpig. Så da til Arne Johan Vetlesen. Du har jo holdt lenge på med, og jeg har fulgt deg nøye de siste årene, hvordan du om igjen har prøvd å reformulere både hva det gjelder, men ikke minst hvordan skal vi komme inn og komme til en realitet i endringsspørsmålet. Og jeg ser du har saumfart ulike fra psykologien, filosofien, sosialvitenskapen og en febrilsk forskning. Vi har tolket deg slik at du er på jakt nettopp etter dette andre språket, hvor en fortelling eller en forståelse, hvor et handlingsmomentum kan gjenfinnes og benyttes eller
anvendes. Jeg vet også at du arbeider, og det utrolig flott, med en bok om miljøfilosofi. Helt konkret. Du har også vært opptatt av selve måten teknologien påvirker vår måte å være og tenke på. Så jeg lurte på om du kunne utdype både erfaringene dine og hvor du nå i disse spørsmålene. Ja, det var mye på en gang. Det var veldig fint oppspill. Jeg hadde kanskje lyst til å begynne litt med stikkordene kunnskap og informasjon som flere av foredragsholderne har løftet frem betydningen av her i dag. Og selvfølgelig er det et gode å bringe frem kunnskap, at det tilgang til viktig informasjon om hva som skjer, om miljøødeleggelser, om ansvarsforhold og så videre, slik blant annet jussen kan og bør bidra med på dette feltet i dag. Men hvis vi tenker dette i et litt større bilde og ser bort fra disse statlige aktørene og institusjonene og ser på virkningene av kunnskap, informasjon, betydningen av dette i en befolkning, i en kulturell situasjon som vår, så er det kanskje grunn til å i hvert fall uttrykke en viss ambivalens med tanke på hvilket potensial for å skape endring som det i mer kunnskap, mer informasjon. Det har jo vært undersøkelser i Norge nylig hvor det da i gåsøgne overraskende, paradoksale funnet at folk mindre bekymret for klimaendringene, virkningen av klimaendringene, nå enn de var i 2010, 2007 og så videre, samtidig som kunnskapene allment om disse endringene har økt i befolkningen. Så hvordan få til og hvordan forstå en sånn samtidighet mellom å vite enda mer enn tidligere om at dette reelt, og på den andre siden erklære seg mindre bekymret for det enn tidligere? Jeg tror at vi står ved noen grenser for hva skal vi si, ren informasjon, ren sakkunnskap, hva det kan bringe av endringer i befolkningen. Vi må hele tiden huske på hvem vi på en måte snakker om som de som skal være aktører for endring her. La meg nå bare en stund snakke da om så å si Ola og Kari, snarere enn Storting og statsrådene. Det som jeg tror mangler, og som blir stadig tydeligere at mangler, det er erfaringsdimensjonen og at den følelsesmessige, emotive dimensjonen og siden ved oss kommer inn og så å si blir koblet naturforholdet, natursynet vårt. George Monbiot, hvis det uttales riktig, som skriver i Guardian og Klassekampen, hadde en artikel med titlen If children don't love nature, they won't fight for it, som jeg også har skrevet mye om. Altså den samme tankegangen at hvis det erfarte, sansede, førstehånds omgangen med opplevelsen, erfaringene i naturen med natur går tapt, og vi i stedet har enten et rent sånn kunnskapsmessig, ofte rent statistisk forhold til for eksempel artsutryddelse, artsdød, tap av biodiversitet og hvordan det står til med klimautslippene og så videre, og vi også får stadig da nyere teknologier
som kommer imellom oss og hva endringer dreier seg om I den berørte naturen, weapons of mass distraction, så blir nettopp det som skjer I naturen, og I hvilken grad vi selvfølgelig en del av denne naturen og berørt av ødeleggelser der, det blir da nettopp mer og mer abstrakt. Jeg har brukt eksempler med hubroens fremtidsmuligheter I Norge. Bare nevne et premiss for dette. Altså, også I mye av den miljøfilosofien som jeg arbeider med faglig, så stiller man spørsmål om etisk ansvar som et spørsmål om menneske, om det enkelte individ har rett til for eksempel å drepe eller å bidra til utryddelsen av dyr. Ikke sant? Hvordan det individuelle ansvaret for hvordan vi behandler dyr, eller positivt vent, for hvordan vi skal beskytte dyr og sørge for å bevare dem I fremtiden. Og dette kan man da stilisere så å si, som et individ-til-individ-forhold mellom menneske og dyr, menneske, natur. Så stiller man ansvarsspørsmålet der. Jeg tenker at det en helt forfeilet tilnærming. Den teoretisk takknemlig og veldig entydig og operativ, enkelt operativ på den måten. Men den går helt glipp av det som den faktiske, med et vanskelig ord, kausale modus, altså de faktiske årsaksforholdene som gjør at for eksempel hubroen kan bli en utrydningstruet art, kan bli rødlistet i Norge. Hvorfor skjer det da at Europas største ugle kan være sterkt truet I Norge, I hvert fall å forsvinne fra store deler av Norge hvor den alltid har levd tidligere? Hvorfor skjer det? Hva kausalmodus? Det selvfølgelig ikke det at det drives alt for mye jakt på hubro for tiden. Det ikke sånn at en rekke individer går ut I skauen og prøver å skyte hubro, legalt eller illegalt. Altså det skjer overhodet ikke I noe individ-til-individ-møte. Det skjer nettopp som noe abstrakt, som en slags silent killing, som noe usynlig, som ingen som leser om hubroens skjebne I avisen har noen opplevd andel I at skjer på kausalsiden. Hvorfor skjer det? For å prøve å svare, jo, det skjer på grunn av strukturelle endringer. Det skjer allment på grunn av ekspansjonen I infrastruktur, anleggelsen av nye boligfelter, økningen I flytrafikken, altså ikke sant, totaliteten av det som I og for seg også aggregert fra enkeltstående handlinger, konsumvalg, disse flyreisene og så videre, men også det store strukturelle med at det en selvfølge at vi skal ha flere veier, vi skal utvide de veiene vi allerede har, og så videre og så videre. Så det store bildet, det jo de menneskelige aktiviteters, samfunnsaktivitetenes ekspansjon, inngripen stadig større, stadig voldsommere, stadig mer uopprettelige I naturen, som fører til denne fragmenteringen eller regelrette ødeleggelsen av habitatene, som for eksempel uglen avhengig av. Og da blir spørsmålet, hvordan skal vi så å si få koblet tilbake fra at denne modusen såpass abstrakt og såpass strukturell til at individet kan så å si ta tilbake en relasjon til dette og forhåpentligvis også et ansvar. Og du, Erland, har jo undersøkt dette I flere av dine romaner de siste årene. Du har blant annet en roman fra et par år tilbake, hvor det en sosialdemokratisk mannsfigur som arbeider med dette, opptatt med dette miljø og klima på Stoltenbergs vis. Og så har du da en jente som miljøaktivist. Og kanskje du kunne si litt, ikke sant, fra ditt forfatterståsted her, skjønnlitterært, om hvordan du arbeider da gjennom disse to skikkelsene med mye av det samme jeg nå har snakket om filosofisk. Ja,
teknologisk fiks eller det stakkars ensomme individet, det jo en ganske stor motsetning, og når vi vet at endringene strukturelle, som du sier, og det helt korrekt, så blir det ikke enklere. Vi sitter i en jus-orientert setting. Det som interessant med revolusjonen rundt 1814, var jo, eller romantikken som var forløperen, var jo at man forsker seg ikke frem til verken, man forsker seg ikke frem til frihet, og man vedtar ikke ved lov frihet. Det noe som oppstår i mennesket, og som mennesket gjør krav på. Menneskerettserklæringen innført i grunnloven. Det ligger en kropp på gaten, midt i New York. Vi har liten tid og vi går forbi. Denne kroppen, står det i loven, har krav på liv. Krav på å bli hjulpet. Vitenskapen sier hvordan den skal bli hjulpet. Det må et menneske til for å hjelpe den. Det må et menneske til som går ut av flokken, tar tak i kroppen, og begynner å stille spørsmål og forholder seg. Og det denne relasjonen som vi også egentlig har til naturen når vi går i skogen, mens ødeleggelsen skjer rett i nærheten samtidig. Hvordan, spør du, skal vi da, og dette for meg det store spørsmålet som jeg ikke har helt svar på, men både ønsker og skjønner at vi må gå dypere og dypere inn i, hvordan skal vi redefinere vårt forhold til det å være i livsveven? Til nå har vi akseptert oss selv som de suverene, intellektuelt, kroppslig, vi hersker, utnytter og har selvfølgelig glede av vår pryndring av naturen og livet rundt oss. Hva er fortellingen, hva er bevegelsen derfra til å se opp oss som livets, dyrenes, skogens, klodens, biologiens voktere? Hvilken bevissthet må til? Er jeg allerede tatt avstand fra mine egne emosjoner? Da jeg var 3-4 år gammel og vi hadde en samtale om dette, Arne Johan, med barn, henholdsvis barn og barnebarn. Hei, treet. Ser deg i morgen. Når ble min innlighetserfaring av å være en del av livsveven koblet fra? Og hvordan skjer denne frakoblingen igjen og igjen? Hva skjer med oss hvis noen skulle greie å lage den fortellingen, eller skape det rommet hvor, hei, vi tilbake igjen. Og vi forteller oss selv, dette min vei. Der står mitt hus. Dette vår felles have. Og vi begynner å reforstå oss selv inn i det lokale miljøet. Inn i der vi befinner oss. Inn i stedene vi bruker. For vi reiser oss ikke og forsvarer noe før vi føler at det som verdifullt for oss truet. At det vi har kjærlighet til blir ødelagt. Så jeg kaster da ballen over til deg igjen, Arne Johan. Hvordan kobler vi oss til, hvis det spørsmålet, for du sa i sted, det ikke sikkert at vitenskap og lover, eller kunnskap, var det ordet du brukte, vi har kunnskapen, hva det vi da må ta i bruk for å komme videre? Ja, jeg har jo i likhet med deg pekt på betydningen av førstehånds erfaring og også dermed viktigheten av det som ikke det rent intellektuelle med de abstraksjonsevnene som særmerker oss der, altså komme i kontakt sansemessig førstehånds. Og det at vi da etterlyser nå hvordan vi skal komme i kontakt, det forutsetter jo nettopp dette tapet. Altså faktisk da, tilbake til det første stikkordet, det forutsetter at vi har gjennomlevd et brudd. For som vi har sagt, og som vi har
erfart i generasjonsperspektivet, så kommer vi jo ikke inn i verden med en avstand mellom oss selv som mennesker og alle andre arter, da også forstått hierarkisk som underordnet oss, på den annen side. Vi kommer ikke inn i verden med disse dualismene og denne rangordningen, der det bare er vi mennesker som fortjener å få et hei og et ha det i skogen. Så vi kommer inn, og det er universelt og epokeuavhengig, så kommer vi inn i verden med en grunnleggende åpenhet og for alt liv, bare som trigger en nysgjerrighet i kraft av at det viser evne til liv. Og det er like interessant om det flyr, eller svømmer, eller kryper, som om det går på to ben. Og det siste tilsier ikke noen form for suverenitet eller privilegier i det hele tatt. Så spørsmålet er jo, hvordan tapte vi dette som var vårt barnlige utgangspunkt? Og jeg har jo brukt uttrykket kulturell avlæring. Altså barnet, når det går fra 3 til 5, så tar det til seg og gjør til sitt eget at de som er store, de sier ikke hei og ha det til trærne og til fuglene, slik som man selv gjorde da man var liten. Og dette er den sosialiseringen, og dette er det som internaliseres. Nå er det også et litt større bilde her, for jeg er da igjen noe ambivalent. På den ene side så tror jeg Erland og jeg er helt enige om at ikke minst når man skriver om dette, så er det viktig å innhente det emosjonelle og erfaringsdimensjonen og komme ut av det rent intellektuelle og kunnskapsmessige i den snevrere forstand. Men på den andre side så må vi heller ikke glemme det som vi begge har vært inne på, med at det er strukturer. Det er det overordnede. Det har ikke vært så veldig mye snakk om kapitalismen her i dag. Det er kanskje jeg som har litt dårlig hørsel. Har det vært noe snakk om kapitalismen her i dag? Vekstimperativene, profittimperativene, alt dette som egentlig bare overdeterminerer at det er det kortsiktige som har forrang. Man trenger ikke lure på hvorfor i all verden det er det. Da er man ikke noe særlig realitetsorientert. Og det er også noe med det at Helge Lund har et større ansvar for denne oljekjæren og så videre, sånn kjæresanden, enn det en 19-årig aktivist og så videre har. Altså, det er også noe med i vår tid med nyliberalismen som trives veldig godt med at også på dette miljøområdet skal fremvokse en cult of personal responsibility og en individualisering og en privatisering også av ansvaret. Så jeg tenker det bare som en komponent og en ansats selvfølgelig til at det er et fellesskapsanliggende. Og jeg rekker ikke å si så mye om det nå, men også som andre har vært inne på, det må være med en lokal forandring, det må være basert på en sense of place og en tilhørighet og en lojalitet og en forpliktelse overfor sted. For da klarer man også å bryte med abstraksjonen. Så miljøengasjementet og kjærligheten må nettopp knyttes til et bestemt sted og erfaringer der i et tidsperspektiv som også gjør at man har en sensitivitet overfor endringene som skjer. Tusen takk, da gir vi det den. Med til å knytte til handlingsmoduset. Det er ikke verre enn at denne salen her pluss noen til reiser seg og sier den nye paragrafen 112, den skal bli det som definerer og underbygger basisen for vår forståelse av demokrati, vårt forhold til natur og menneske. Det er mennesker og oss som skaper den handlingen. Takk. Takk skal dere ha.